Hallo, hallo. Nå har jeg oppdaget flere merkelige hendelser på bilet her, faktisk i dette huset. Jeg har prøvd å filme litt, men har fått litt sånne rare opptak. Men Tor Even merker litt for han sæv så hardt, men jeg har jo sett over videoopptaket, så det er veldig rart, men det ser ut til å være en veldig, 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 veldig greit spøkelse. Altså. Litt sånn kjempefarlig og leker seg litt om natta sånn, og det synes jeg egentlig bare får få lov til å gjøre. Så vi ser litt observert og tid opp her. Det i hovedsak tre rom da, som var litt rommet her, såkalt gjesterommet. Her hender det er litt sånn rart. Det virker som spøkelse koser deg veldig på her, og så der er rommet den Tor Even. Når den Tor Even ikke sitter på dataen, så vil gjerne spøkelse å bruke rommet litt, og det sier uten Tor Even egentlig noe på. For han sæg og på den tiden til natta. Sikringsskåpet var veldig artig å leke seg med. Yeah.